Her vet du, ja her sitter vi. Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. Nå så er det på tide med en ny fanpost-video, og denne gangen så er jeg ikke full. Det var veldig mange som skrev at jeg var veldig rolig når jeg var full, og det er jeg når jeg er alene. Fordi, hvorfor skal man gå rundt og la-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 
folk på gata som går sånn. Men nå er det på tide å lage en ny fanpost-video. Jeg liker ikke å holde fanpost. Det er så jævla trippet ord. Men you get the drill. Nå så tenker jeg at vi fortsetter på denne posen her, fordi hver eneste gang jeg er på Nordic så kommer det en ny post. Veldig hyggelig det altså, men jeg rekker jo ikke å åpne det jeg allerede har. Så jeg får gønne på litt. Jeg tenkte at denne videoen her kunne bli litt lang, sånn at vi får god tid til å gå gjennom mesteparten som er inne i denne posen her. Så er dere klar? Kjør! Vi begynner med den svære greia her, og den tror jeg er relativt ny. Jeg husker det var en som skrev til meg i denne videoen her at åh, du er så heldig, du er som et, du får så mye, du er som et barn på julaften, du får så mye greier. Jeg bare, yes. Åh, fy faen, den her var fargerik. I love this! Denne her er fantastisk, jævlig, fy faen, så, jeg klør så jævlig, faen, jeg får nyppere ditt. Fy faen, så kul! Inspire, tror jeg, believe, dream, create, imagine, hope, embrace. Life. Fy faen, den her med zoom-in. Se så sinnssykt kul! Wow! Wow, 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 wow! Nesten like kul som min bodyshop-genser. T-skjorte heter det, ja. Normal is for people without courage. Coca-Cola. Fy faen! Ok, her så står det at hun først vil si det at det som står i det brevet her, hun vil ikke at jeg skal lese det opp, og det er helt greit. Men jeg kunne vise fremsiden av det brevet der, og den tegningen her. Wow, jeg har de vippene jo. Tusen hjertelig takk. Jeg skal legge brevet her, og så skal jeg lese det med en gang jeg er ferdig med videoen. Tusen hjertelig takk. Jeg synes det er veldig fint at dere skriver at dere vil at jeg skal lese det i brevet i videoen, eller ikke i videoen. Dere er veldig kreative som lager disse konfluttene selv, altså, men det blir veldig, veldig vanskelig for meg å åpne dem. Faen, altså. Er det sånn av og til, jenter, så er det sånn at når man går med sånne truser, enkelte truser, bare kjønnsleppene bare skiler seg. Jeg er prikk, prikk, prikk. Glad i. Oi, se her du. Dei, Nelly, nå men! Hei, Nelly. Jeg er en stor fan. Jeg heter Tyril og er 12 år. Når jeg er trist eller irritert, liker jeg å se på videoene dine, fordi du får meg til å smile. Av og til synes jeg du banner litt mye, men det er det som gjør at du er deg, og det er jeg glad for. Jeg er veldig glad i dine 100 fakta meg-videoer. Det kommer, det står på lista mi. Klem fra 10 til 12 år. Dette under trenger du ikke å lese høyt. Det skal jeg ikke gjøre. Jeg fikk med et armbånd her. Det er jo very, very cute, the bracelet. I'm gonna use it under this video. Tusen takk, Tyril. Du er dritsøt. Love you. Neste brev. Her fikk jeg et brev fra en jente som heter Frida Cornelia, men det skal jeg ikke lese i videoen. Åja, ok. Det står fremme her at denne lille lappen her ikke er til videoen, men at dette er til videoen. Kjære Nelly, jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne, men jeg vil bare si at jeg har fulgt med på deg siden du bare hadde noe med 700-800 følgere på YouTube. Og jeg har sagt til så mange at de må følge deg. Jeg elsker videoene dine. Spesielt jeg spør dere under dyna. Jeg håper jeg møter deg, men jeg bor ikke i Oslo. Jeg husker da storesøstra mi møtte deg på Burger King og sendte bilder til meg, og jeg begynte nesten å gråte. Fordi jeg hadde vært der sånn 20 minutter før, så jeg ble litt lei meg for å ikke kunne ha sett deg. Du er kanskje det beste forbildet jeg noen gang har hatt. Du må aldri, nei, aldri slutte med YouTube. Håper du kommer til å ha meetup snart. Hver gang du lager en video der du gråter og ikke har det bra, så begynner jeg å gråte selv, fordi jeg blir så lei meg for å se deg trist. Jeg vil jo selvfølgelig at du skal være glad. Hvis jeg hadde vært like gammel som deg, hadde jeg helt sikkert bodd ved siden av deg, eller i Oslo for å kunne se deg en gang. Men det er jeg ikke. Jeg elsker når du filmer på Snap, at du har på høy musikk og bare står og danser. Da blir jeg kjempeglad. Skulle ønske jeg kunne være der med deg, og bare danse og ha det dritgøy. Og når du ikke har det så gøy, så skulle jeg ønske jeg var der og kunne trøste deg. Men du har jo verdens kuleste Camilla. Hilsen Frida Cornelia. Åh, herregud, er ikke du bare den aller søteste? Tusen takk. Det var veldig detaljert brev, og det var veldig koselig at du nevnte det med søsteren din, og at du syntes var trist at vi ikke møttes. Jeg håper vi møtes en dag, Frida Cornelia. Veldig fint navn. Da tar vi denne lille rosa her. Den var dritsøt. Åh, jeg husker når jeg var mindre, så tegnet vi og skrev på sånne her ark. Åh, så har jeg fått
fire sånne her. Det blir spennende å se. Oi, der datt ut en malm. Oh my god. Nam. Hei Nelly, jeg elsker YouTube-kanalen din. Oi. Når jeg er lei meg eller trøtt, så ser jeg på deg. Du får meg til å le selv om. Og så jeg må bare spørre dere. Det er veldig, veldig mange som sier at når jeg er trist, og når jeg er deppa, og når jeg ikke har det bra, så ser jeg på deg! Det er sånn, ser dere ikke på meg, selv om dere er glade, eller har det bra? Er det bare når dere er triste dere ser på meg, eller hva faen? Jeg elsker den åpner fanpost. Jeg synes det er så spennende når folk får gaver og blir så glad for dem. Det er en veldig fin egenskap at du blir så fort glad på andres vegne. Det tar med det videre, det er veldig bra. Jeg synes jeg er litt liten til å se på under dyna, men jeg gjør det likevel. Jeg er 10 år. Er jeg litt liten, synes du? Hjertelig hilsen, Maren. Har hørt at du liker katter, sånn at tegnete katter. Herregud, du er jo så søt. Oh my god. Jeg synes absolutt ikke du er for liten til å se på det, fordi jeg nevner jo mye med for eksempel mensen og gutter, og det her er jo ting som du etter hvert kommer til å begynne å tenke på. Men jeg skjønner hva du mener med at du synes det er for liten fordi jeg nevner sex og jeg banner mye, men that's life. Du kommer til å lære å banne, og du kommer til å lære om sex uansett. Og det skader ikke deg på noen som helst måte at jeg snakker om det da, tenker jeg. Eller nå er det jo det her foreldrene dine sitt ansvar. Og det er jo flere som har skrevet til meg at foreldrene mine liker ikke at jeg ser på deg. Og det er helt greit. Men jeg synes ikke du er for liten til å følge med på den serien. Jeg synes ikke det altså. Det eneste jeg mener du er for liten til da er banningen, og det gjør jeg jo alle videoer uansett. Tusen hjertelig takk, Maren. Veldig fin katt. Det ble jeg veldig glad for. Morsomt at du sier det. Nå så skal jeg åpne de tre søte pakkene her som hun har sendt med meg. Veldig spennende. Hallo, hvorfor gir du på et godteri ditt til meg? Det her passer så bra, jeg er så godterisjuk. Og jeg har ikke godteri. Jo, jeg har litt på kjøkkenet, men jeg vil ikke ha det godteriet. Smørbok! Og her er Maom. Tusen hjertelig takk, det er en lifesaver. Faen, Brynas. Hun har fått tegnet meg med grønne øyne, rosa lepper, cola i hånda, fila. Dritgøy. Elsker deg, står det her. Woohoo! Nå så kan dere jo snart ikke begynne å tegne meg med rødt hår lenger da. Fordi jeg skal jo få grått hår nå. Men, som jeg har sagt til flere av venner mine, så kommer jeg sikkert til å ha grått hår i et halvt år, og så vil jeg ha det rødt igjen. Ok, nå skal jeg lese brevet. Hei Nelly, jeg er den jenta som ga deg gryteklut. Åh, den husker jeg! Men nå gror jeg deg denne sorry denne. Dialekt henger litt rart, alt, ok. Men over til noe annet. Jeg har det ikke så bra på skolen, så når jeg kommer hjem, hender det at jeg gråter, og da setter jeg meg og ser på deg, altså. Bare når dere gråter! Og da blir jeg bedre med en gang, så jeg vil bare takke deg veldig mye. Martine er 12 år, denne her ble sendt 14. mai. Ja, så dette her er jo jævlig lenge siden. Åh, fy faen. Unnskyld. Ok, og her er det et brev som jeg ikke kan lese på video. Det er helt greit, men hun har skrevet Nelly her i fargerike farger. Tusen hjertelig takk, Martine. Denne pakka her er åpnet fra før. Og jeg har bare gjort sånn, og bare, whoops! Det er til en fanpostvideo, så da har jeg lagt den ned igjen. Oi, hva faen er dette her? Til deg fra meg. Oi, nei! Åh, hun har sendt te. Teposer. Ja, men guri land her har vi Early Grey Tea. Lemon and ginger. Åh, det hørtes jævlig digg ut nå, egentlig. Pepper, mynte. Og noen annen greier her. Hva er dette her? Lipton tea. Åh, muffin. Åh, fy faen, det lukta digg. Enda en te her, ja. Lemon, deilig. Og så er det, hei. En liten katt. Eller er det hva er det for noe? Blanding av katt og hund og bjørn eller noe. Dritsøt. Og to perler i hjertet. Nomi, tusen takk! Hvorfor sier jeg det på denne måten her? Skal vi se, det ligger noe mer greier oppi her, vet du. Men er det ikke noe brev? Jo, der var det brev, vet du. Ikke les i video, nei. Nei, det er greit. Da legger vi inn der, men jeg kan fremdeles vise ting, håper jeg. Da finner man jo ikke ut at det er deg, så da går det bra. To biler, brum brum. Tre armbånd, som jeg skal ha på meg nå. Og en stein. Tusen hjertelig takk. Her har vi et til brev. Grunnen til at jeg prater sånn rart nå er fordi jeg har blitt god venn med en jente som heter Thea, og vi prater sånn, det bare blir sånn. Det er sånn med Camilla også. Jeg og Camilla, vi prater sånn her! Og så prater jeg og Thea sånn, ja, kjempebra, ja da, ja da, ja da, halla. Vi prater sånn, så det blir jo veldig, jeg blir jo veldig rar da. Det er blanding av det, og sånn jeg er fra før, og sånn her! Så jeg er jo litt merkelig. Ok, da leser vi. Ja. Kjære Nelly, du er min favoritt-youtuber. Jeg elsker deg og kanalen din. Håper du fortsetter med det du gjør. Oversett denne fransksetningen. Vous êtes mouix. Det skal jeg faen meg gjøre. Og det det står er... Vous êtes mieux. Og det betyr... Du er bedre. Ja, du er bedre. Det er sikkert du er best.
eller noe. Eller det trenger ikke være at jeg er best. Det kan være at jeg er bedre, men bedre enn hva da? Veldig hyggelig, takk, det var gøy. Men liten sånn igjen. Håper du liker tegningene. Hilsen Emma Emilie på 12 år. Tegningen er nydelig. Kjempekul. Tusen hjertelig takk, frøken Snupp. Da går vi videre. Denne var søt. Fra igjen, 11. juli. Men se, nå tegner meg inn i et hjerte, fordi jeg er best always. Skal jeg være som henne? Kjære Nelly, vi elsker kanalen din. Du er veldig morsom. Favorittvideoen vår er dusjtanker. Den er så morsom. Beste hilse, gjeng og Eileen. Jenny og Eileen. Wow! Så mange tenner jeg har. Det er deilig, vet du. Den er fra Eileen. Nydelig fila. Jeg elsker at dere tegner fila. Til tross for at det er Adidas. Jeg har begynt å gå i jævlig mye nå. De har også sendt til meg klistremerker. Hesteklistermerker, det skal jeg faen meg lime på Mac-en. Nei, er det her tattoos? Åh, jeg var så klar for å lime dette her på Mac-en. Neste frøken her. Det er noen godsaker oppi her. Kjære Nelly, elsker deg. Jeg bor i Eikersand. 1 time fra Stavanger. Kan du be at Tia og Ellen har et meetup i Stavanger? Stavanger! I Eikersand. Eikersand. Om vi kan ha meetup, altså greia er at vi drar liksom ikke bare et sted for å ha meetup. Hvis vi drar et sted, så kan vi jo prøve å få til noe. Du er kul, snill, omtenksom, og hvis jeg skulle skreket alle de fine tegningene om deg, skrevet, ja, ikke skreket, så måtte jeg sikkert ha brukt 1 million ark. Du er min favoritt-youtuber, du gjør alltid dagen min bedre enn noen gang. PS, jeg er 9 år. Men om 10 dager er jeg 10, ok, det er om 10 nå. Så når du leser dette brevet er jeg 10. Coca-Cola står det nederst der. Dritkult. Tusen takk. Og et smykke her med en halv måned på best. Har du friend hjemme hos deg, Dona? Der. Og en ring, tommelring. Thug life. Tusen hjertelig takk. Neste her. Oi, her lå det sjokolade. Oi, det bare renner ut. Å, jeg elsker jo sånn her, sånn malm og sånn shit. Å, sjokolade. Jeg ser en tegning. Å, fy faen, hvor fin da. Den var dritkul. Faen å fylle det vippere her. Den var kjempefin, herregud. Hei Nelly, vil bare starte med å si at du er en helt fantastisk YouTuber. Du er så inspirerende og elsker humoren din. Husker spesielt godt musikk i hodevideoen du lagde for ganske lenge siden. Fordi jeg satt og lo gjennom hele videoen. Sorry for at jeg ikke har noen gave. Håper du liker tegningene jeg lagde. Hilsen Amanda, 13 år. Som sagt! Som jeg alltid sier, så bryr jeg meg ikke noen gaver, selvfølgelig. Altså, jeg blir glad, det er ikke det. Men det er brevene deres som jeg liker. Og jeg er enig, musikk i hodet er en undervurdert video. Jeg elsker den videoen. Men den har fått så lite views, og den har fått så lite tilbakemeldinger, at jeg bare, fuck dere da, det er greit. Men jeg er jævlig fornøyd med den videoen. Men tusen hjertelig takk, Amanda. Neste pakke her. Kjære Nelly, jeg er en veldig stor fan og har sett videoene dine sikkert 10 ganger. Wow! Jeg håper jeg får være med i en fanpost-video. Du er mitt forbilde, jeg elsker deg så mye. Du er pen, snill, tøff og veldig god YouTuber. Hjertelig hilsen Thea på 10 år. Her har hun tegnet meg med selvlysende neon grønne øyne. Nydelig. Brilliant à l'oeuvres, et eller annet. Gosh. Lipstick. Denne her tør jeg dessverre ikke bruke, fordi jeg er redd for at den er brukt. Hun har også sendt meg et awesome, står det på det. Dritkult, og så har hun sendt meg 3 kroner. Ser jeg fattig ut, er det det? Tusen hjertelig takk for tanken, du er dritsøt. Hei Nelly, vi er 2 jenter fra Sogn, vi elsker deg og YouTube-kanalen din. Nysgjerrig, elsker alle, og alle elsker deg. Likerlig, nei, livlig, lekker, intelligent, og elsker fansen. Deretter er det ikke flere bokstaver i navnet ditt, så da får vi ikke si flere fine ting om deg, selv om det er 1000 ting. Åh, 10 000 ting. Vi hadde før en YouTube-kanal, men nå går det ikke an å legge ut videoer. Den heter Bertine i NGA og Sunneva. Bare fortsatt med YouTube, du er best, sorry for dårlig håndskrift. P.S. Neida, bare kødda. Hilsen Sunniva, eller er det Sunniva og Inga? Tusen takk, jenter. De har også sendt meg en plakat her, ser det ut som. Å, herregud, så søt! Nei, den var søtere! Å, jeg fikk nesten lyst til å henge den opp. Da blir jeg liksom 10 år. Tusen takk, jenter! Hihi!
Jeg tenker at det er det. Jeg sa at denne videoen her skulle bli lang, men jeg føler meg ikke så bra, så jeg tenker at jeg avslutter her. Men jeg må bare si tusen hjertelig takk for alt jeg har fått. Jeg setter så ekstremt pris på det her. Dere aner ikke. Hvis dere har lyst til å sende meg brev, så står adressen her eller innenfor boksen. Tusen takk for alt dere gir meg. Jeg elsker dere så ekstremt mye. Hvis dere likte videoen, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Ha det! Ha det! Oi, har jeg stemmeskiftet? Ha det! Ha det!